Dette Geir. Han har kjøpt tomt og søkt om byggetillatelse. Og her svaret han fikk fra kommunen. Med hjemmel i plan- og bygningsloven paragraf 19.2 gis dispensasjon fra plan- og bygnings... Ja, søknaden blir godkjent den. Men det forstod ikke Geir. Ikke døm ham for det da, jenter. En av tre forstår ikke offentlig brev. Krev klart språk.